Erna Solberg, årsaken til at det stadig avdekkes uverdighet. Hva er det? Jeg tror det som er felles for veldig mange av de sakene, det er jo at man opplever grov svikt, og så opplever man at når man gir beskjed, så er det ingen som reagerer. Man tar ikke mot beskjeden, og da er det en systemsvikt. Da er det ledelse som svikter, da er det for dårlig kompetanse blant de som jobber der, det er for lav grunnbemanning noen steder, vi har for mye vikarbruk, vi har for høyt sykefravær, altså en sum av de tingene. Og alt dette vi er nødt til å gjøre noe med, og så er ikke det hele bildet av norsk eldreomsorg, og norsk eldreomsorg har masse andre utfordringer, ikke minst i møte med mange flere eldre, men vi må få denne basissystemforståelsen. Og derfor er det jo den viktigste valgkampsaken vår innenfor eldreomsorg nå. Det er flere kvalifiserte hender. Det er at færre skal være ufaglærte, flere kvalifiserte. For nettopp at de kommer inn og ser når forandringen skjer, har mulighet til å jobbe med varsel, og at de jobber sammen i team, som jeg blant annet nettopp har vært i Søgne og sett på, hvor man jobber mye mer med kompetansen til de ulike faggruppene.